Kom igjen. Ja, det blir gøy å se. Begynner forbi nå. Da er vi i gang. Nå skal Maria ri 90 for første gang på veldig lenge. Så vi er spent på det. Vi begynner veldig bra. Nå kommer skakt på. Nå mål. Kom igjen nå. Ja, dette klarer å gå fint dette her. Men nå kommer litt skakk og det svarte, så må ikke gjøre samme feil som det er. Det går bra det. Bein. Så må vi gi gass. Ja, hoppet er veldig fint da. Hopp kjempebra, Gunnar. Det går så fint. Og så